Ja, riktig god morgen. Uff, for et forferdelig vær. Dere hører sikkert sånn dunkelyder i bakgrunnen her. Det er regnet som treffer bakken rett i patioen her. Ja, vi har hatt noen brukende dager, men nå har det i hvert fall tatt seg minst en dag pause det fine været vårt. Og som en innbygger i Vestlandets hovedstad, så hater jeg regn. Ja, jeg har fått mer enn nok av det i Stavanger, altså. Ja, for det er Stavanger som er Vestlandets hovedstad, du visste jo det selvfølgelig. Jeg har blitt bedt om å komme med oppskriften min på langsteikt pinnekjøtt. Den ligger på YouTube, men det er håpløst på YouTube. Jeg prøvde å søke jeg også, hvis noen andre hadde gjort det. De fant den ikke, jeg finner den ikke. Men der ligger altså en med bilder av pinnekjøtt på YouTube fra i fjor, som jeg godt kunne tenkt meg å få den igjen da, men jeg har så mange videoer på YouTube, og om jeg søker etter pinnekjøttoppskriften på YouTube, så finner jeg den ikke. Så jeg skal ta det her nå. Men jeg må først bare si litt om disse her nyhetene som jeg hørte da. Som sagt, Stavanger er Vestlandets hovedstad, det vet jo alle. Og nå driver de å forhandle om Stavanger skal slå seg sammen, eller Rogaland da, skal slå seg sammen med de tre andre fylkene. Hva er det Hordaland, det ene heter det vel, og så det andre heter det Sogn og Fjordane. Altså, det er det mest sinnssyke jeg har hørt. Altså, bare hør litt på argumentene fra folk som bor i Dalane. Det synes jeg var veldig godt sagt, det folk fra Dalane sa i dag. Men altså, ærlig talt altså, Stavanger er jo de som har hele æren for det norske oljefondet. Hadde det ikke vært for Arne Rettedal, hadde vi ikke hatt et oljefond i Norge. Det vet også alle. Så at Stavanger skal forbli Vestlandets hovedstad, det er bare rett og slett et krav altså. Vi kan ikke gi konsesjoner til Bergen. Det er Stavanger som er Vestlandets hovedstad. Det er Stavanger alle kan takke for rikdommen vår. Uten Arne Rettedal hadde det aldri vært oljeproduksjon i Norge. Arne Rettedal er helten. Stavanger er Vestlandets hovedstad. Er det greit? Så var det pinnekjøttoppskriften. Ja, jeg vet jo det at hver eneste julaften, og for så vidt hele julehelgen da, så sånn, nyttårsaften også for den saks skyld, og mange som spiser pinnekjøtt da, da havner folk med saltforgiftning og hypertension på sykehuset. Hvordan unngår du det? Jo, i stedet for å vanne ut pinnekjøttet bare i ett døgn, så vanner du det ut i to døgn. Første dagen så skifter du vatten sånn 2-3 ganger. Andre dagen, ja, omtrent det samme. Sånn ikke hele veien, men du skifter i hvert fall ikke mindre enn 3 ganger til dagen. Ja, andre dagen tror jeg vil skifte vattnet 4 ganger. Og 2-3 ganger den første dagen. Og så selvfølgelig, når du vanner ut pinnekjøttet, så fjerner du jo konserveringsmidlet. Så da vil jeg da anbefale sånn etter første vannskift, og rett og slett ha pinnekjøttet i kjøleskapet mens du vanner det ut. For det at det er jo konserveringsmidlet du fjerner når du vanner ut pinnekjøttet. Så 2 dagers utvanning og i kjøleskap. Så tar du da langpannen, den smører du med smør. Det får du jo fatt i til og med i Spania, så ikke bruk olivenolje. Olivenolje anbefales ikke i den sammenhengen. Jeg bruker vanlig smør med vanlig salt. Norsk bondesmørene på fatt i det hadde jo vært utmerket. Men den Asendado som de har her på Mercadona med salt, den er helt ok den. Den smører du et tjukt lag over langpannen, og så skjærer du av noen stykker og hiver som smørklatter oppi. Så legger du pinnekjøttet ikke oppå hverandre. Du må plassere hvert stykke med siden av hverandre. Sånn at alle har en overflate, eller gjerne en side da, sånn opp mot toppen, sånn at du kan se hvert eneste. Du må ikke legge noen ting oppå.
I langpannen så skal det da være altså en blanding mellom smør og vatten. Og vattnet det skal sammen med det smeltet smøret dekke sånn, ja, halvparten av høyden på pinnekjøttet når det ligger i langpannen. For det at du skal jo nå ha en sånn mellomting mellom koking og steiking som skal foregå. For du har jo ikke kokt på pinnekjøttet, det skal bare rett i langpannen. Så dekker du dette til med folie. Så er det det at du skal i hvert fall steke det i minst 12 timer. Og si at du vil servere pinnekjøtt klokka 5, for eksempel. Det er mange som gjør det. Mange som spiser julemiddag klokka 5. Så må du altså opp i 4-tiden om natten for å gjøre klar dette her, for å få det i ovnen til klokka 5 om natten. Og det er ikke så kjekt. Nei, du kan ta og bruke 18 timers steketid. Da setter du det på sånn før du legger deg. Sånn. Det trenger ikke være 18 timer heller, det kan bare være 12 timer pluss en natt. Hvis det blir 16 timer, så går jo det også. Men i hvert fall, du starter på 50 grader med folie som dekker hele kjøttet. Så står det da til 12 timer før du skal servere dette på 50 grader. Da skrur du temperaturen opp til 90 grader. Du kan si at hvis du ikke har steikt pinnekjøttet om natten, hvis du skal ha 12 timer steiketid, så starter du på 100 grader. Og det er 100 grader som er hovedsteiketemperaturen. En sånn midtveis i denne steikeprosessen, altså midtveis i de 12 timene, litt før, kanskje etter 5 timer eller noe sånt, ja, jeg vil si etter 5 timer, så tar du pinnekjøttet ut av ovnen, og så snur du hvert eneste stykke rundt. Så kan du vurdere om væskenivået har øket, for det at du skal jo ikke ha et druknet pinnekjøtt, for å si det sånn. Altså, det hender jo at vannstanden og væskestanden etter hvert, etter når det har stått så lenge i, at den har øket. Så da slår du av den overskuddet, sånn at det fremdeles ligger sånn rundt omkring halve høyden av kjøttet i langpannen. Så er det på med folie og inn med pinnekjøttet, ja, i en sånn cirka 4,5-5 timer til. Sånn en halvannen til en time før serveringen er klar. Da tar du pinnekjøttet ut, og nå må du virkelig inspisere. Fordi at litt avhengig av stykkenes størrelse, hvor tett de ligger, så er de ikke helt ferdig steikte. Men de er voldsomt møre, så når du nå begynner å røre kjøttet, så slipper det beinene. Så husk på det, hvis du vil at kjøttet skal sitte på beinet, så bruk i hvert fall 2 sånne gripeinstrumenter på hvert stykke når du snur det, sånn at du ikke bare sitter med løst bein og løst kjøtt. Men det er jo hensikten, det skal jo bli så mørt at det virkelig slipper. Nå tar du og slår av en god del av denne væsken du har. Den skal være ikke helt tørt, det må være sånn at ikke dette blir svidd. Og så øker du temperaturen fra 100 grader til, ja, noen sier 200, men da synes jeg det er lett for å bli tørt, altså. Så jeg vil si, prøv deg på 150 grader, men uten folie. Og så se etter en halv time hvordan det ser ut. Så snur du det, og la det få en halv time der. Og nå er det ikke så farlig om det havner litt oppå hverandre. For nå er det ikke folie på, nå kommer varmen mer til. Men bare vurder det, for det skal jo være steikt, men det skal bare være så vidt steikt. Så det du ender opp med, det er at etter ca. 12 timer etter at du begynte med den virkelige steikingen, ikke den om natten, så er pinnekjøttet klar til servering. Og det er da bare helt nydelig. Det er så mørt, så mørt, så mørt. Men som sagt, bruk øynene etter at du skrur opp temperaturen. Og noen få ganger så kan jeg være enig med de som sier at du skal opp i 200 grader også da, på slutten. Men jeg vil si, prøv 150 grader først, og så bruk gjerne litt lengre tid. Altså, det som gjør maten god, det er tid.
det nyttig ikke å prøve å tro at du skal lage god mat på kort tid. Altså her var det en kamerat som sitter inne i stua her nå. I forrige uke så tok han og steikte et stykke med steik i, ja, hvor lange tid var den steikte da? I 2,5 dag. Det var jo bare nydelig. Det ble steikt på 50 grader i 2,5 dag. Altså, langtidssteiking, det er tingen. Ja, det var det. Over 10 minutter uten innblanding av Gustav eller noen ting her i dag. Jeg tenkte jeg skulle vise noen julestemninger fra Merida. Denne byen her har jo alltid hatt fantastisk flotte juledekorasjoner. I år er det ganske redusert. Du vet, byen er så fattig nå og har nesten ikke råd til å rente bassikker engang. Så det, jeg synes det er greit å spare på julepynten og prioritere, ja, folk som bor i byen da. Det er litt igjen, som jeg skal se, det er helt på slutten. Men så har vi en jernbanebro, ja, det har vi også. Det var fint om de hadde gjort det på jernbanebroen også, men på bilbroen, der ser det ut som de holder på å lage et fotgjengerfelt på siden. Det hadde vært enormt kult. Og det holder de på å slå ned en kant med vatten. Tenk du skulle se det, og så kommer julestemningene fra Merida etterpå. Ja, det var et forferdelig bråk, altså. Sinnssykt bråk, men jeg håper det blir et bra fotgjengerfelt. Det hadde redusert gåavstanden til, for eksempel til El Prado bydelen, der bilverkstedet ligger, hadde redusert gåavstanden til omtrent halvparten. Så vi håper på det. Ja, julestemninger, som sagt. Merida har pleid å ha alt for mye av det. I år er det relativt lite. Her er det. Dere får ha en riktig god dag. Så forhåpentligvis mye bedre enn oss. Ja. Ta oss og se på været her først, før vi ser på julestemningene. Skal dere se hvor gale man har det. Ja, ha det godt. Ja, se her. Hvordan det regner. Hæ, en som kommer springende i shorts. Galne mennesker. Ja, ja. Det var noe det galneste jeg har sett på lenge. Nei, se her. Men det eneste som er bra, det er i hvert fall ingen som helst fare for at vi skal få en hvite jul. Ja, vi er garantert ingen hvit jul. Det er nok ikke så verst bare det. Vi har vært en tur ned i sentrum for å sjekke julestemningen og se hvordan juledekorasjonene ser ut. Tidligere om årene har det vært i meste laget med juledekorasjoner i en by som har problemer med å betale rentabassikker. Men nå, i år, så synes jeg det var voldsomt lite. Dette juletreet her, det er sikkert ikke kommunalt engang, det er sikkert bar som har satt det opp. Hvis noen synes at det der verne som står i London, det norske juletreet, ser ut som en agurk, så ser man dette her ut som en ekstra dårlig rotten agurk, for den er jo rød. Agurker og juletreer skal ikke være røde. Vi gikk ned på plassen, der var det en brandbil, eller ikke helt hva som skjedde. Jeg tror ikke det var store greiene. De lager så mye mat, så hadde gjerne tatt fyr i en smultgryde eller noe sånt. Det var i hvert fall ingenting å se. Og på plassene var det relativt lite julelys i forhold til tidligere.
Ja, det satt opp denne med relativt fine lyssleden her da. Men en, ikke sånn 10 eller 20 av de, nei en. Men som sagt altså, Merida er jo en veldig fattig by, så det er jo lurt å bruke pengene på de fattige i stedet for på juledekorasjoner. Så det blir litt mindre for hvert år som går. I fjor var det noe riktig mye mer enn dette da, men for to år siden da var det jo helt sinnssykt. Da synes jeg det var alt for galt å ha så mye lys og så mye dekorasjoner. Her på plassene har de til og med en gang i tiden vært skjøyteis om vinteren. Produsert av en svært kjøleaggregat. Så isen den tinte jo på 5 minutter når de slo av det da. Det også kostet for mye for byen, synes jeg. Belysningen på Ayotamentoen er jo til stede, men ikke i samme grad så tidligere. Det har vært mye mer lys der også tidligere. Puerta de Villa, der så det i hvert fall fint nok ut. Selv om det også er mye mindre dekorert enn tidligere. Men er jo ikke jeg så veldig glad i disse juledekorasjonene, det er en helt annen ting. Nei, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig god jul hvis vi ikke snakkes før jul. Ha det riktig godt. If you don't have any art, you're pretty much lost.